Hei og velkommen til Automedium. Hvordan går det? Ja, for det første vil jeg en unnskyld for det at det tatt litt tid siden det kom en video sist. Men det for at vi har mørketid her oppe i Nord-Norge, så det jo mørkt ute. Så man ser jo ingenting. Nei. Ja, da kan jeg jo fortelle om det nye prosjektet vi i Automedium har vært hentet av. En Opel Senator. Ja. Spesiallakka og... Hjemmemalt. Ja. Ja, det går gode rykter om de motorene her, så vi får ta en titt. Se hva det synes. Vi får prøve å kikke litt. Du greier sikkert opp dem etter min. Ja. Hit, men ikke lenger. Det er nok det her som blir sånn av. Jeg tror vi gleder å gjemme faen til. Ja. Så da kan jeg fortelle deg at det her er en 3 liters motor på 177 hester, originalt, vel å merke. De har jo forsvunnet noen av dem i løpet av årene, vil jeg regne med. Så er det en rekke sekser, så det betyr at det er 6 linjer, de står bak igjen og sånn. Det er det som menes med en rekke motor. Ikke en bokser, for da står de og dunker mot hverandre. Eller en V6-er, for eksempel. Rekken ser sånn ut. Ja. Ja. Ja, de blokken her, det kalles jo som gjøtul. Var ikke det? Ja, gjøtul. Og det er jo på grunn av at det er tjukke blokker på det her. Det er kjempesvært. Men ellers så er det ganske lik som en vanlig motorpleie å ha. Innsuk og eksos, det på samme side. Luftfilterboks. Og ja, det jo her. Og så er det jo kjølvann og servo. Radiator. Og bremseveska. Og... Er det sprit? Så må det være spilleveska. Og batteri. Også en shitloads av kabler her. Ja. Ja, nei, det var jo egentlig alt. Ja. Det er jo det. Kan vi gi fakta på nytt. 3 liters rekke 6'er, 177 hester, baktrekker, 12 ventiler. Ja. Og noen kraftige horn. Som da ikke fungerer. Men de er noe der. Det er det så tatt. Ja. Jeg går videre. Ja. Ja, da ser du at han er utstyrt med... Markeringslys. Det er jævlig kult. Og rims som ikke er... Ja, de følte jo med bilen, men de skal leveres tilbake. Ja. Men dekken fikk vi jo, så vi er jo kommet dit. Så er det noe... Det er faktisk helt grei i sommer rett fremme. Ja, ja. Den røde bremseklossen, det er stilig. Kalipteren er rød. Ja, den er kult. Ja. Det er alt om det. Og så har vi special costume vindusvisker. One and only. Det må være typisk Opel å levere sånn her. Det er jo bare sjåføren som trenger å se, vet du. Ja. Kan vi få kamera? Skal jeg gå litt på andre siden? Ja, det kan vi gjøre. Kan du bare kikke inn, skal vi gå på et lys. Ja, velkommen inn i bilen da. Her ser man jo at det er stoffseter og kvalitet plastikk. Det er sånn som det skal være det. Fremtrinnspanel. Vi har problemer, det er en greie. Programlederen har slitt litt med tarmgass. Jeg tror han begynner å lage en reklame om det senere, så det går bra. Ja da, ja da. Men femtrins girkassa, håndbrekk. Ja, så har du noen instrument her, og litt forskjellig. Helvete. Ja. Skal jeg overta? Ja, gjør nå det, du. Ja. Som han sa, kan jeg fortsette på, så er det jo ratt, gir og håndbrekk. Se på den girkule her, da. Fy faen. Skikkelig trang og tøyt og god en. Ja, så er det sånn to... Hva kalte du det for? Varmesona. To varmesoner, ja. Så dem kan du stille på her. Nå står den på varmt. Der, oi, nå viser jeg rett fingeren her. Så det er kaldt.
Du setter på 22 grader, 24. Og på full pacing. Ja, det her kunne du skrive en hel bok om. Ja. Sara. Kine der. Start handskerom med koppholder. Ja, ikke så mye mer å si. Nei. Så du ser opp, så har vi da soltaket opp bilen. Med ei seiva. Og... som ikke funker. Og lite smuglerom. Ja. Det er jo jævlig kjekt. Og rattet det opp på bilen. Nei. Nei. Da har vi jo... baksetet, det er... Nå skal jeg store med hoppe inn her, skal vi se hvor god plass det egentlig blir. For at... vet du, man... det sliter litt med plassen i bilene. Enten er for lang, hvis ikke for syv... ja, det kan være... alle veier. Så vi kan prøve. Og her finner meg fint til rette. Takhøgde, god bredde, armlen, god benplass. Ja. Og det er til og med vifte bak. Helt her inni. To stykk. Så det er jo fint. Og det er veldig luksus for dem som sitter i baksetet nå. Ja, nei faen, vi hopper bare rett bak, tror jeg. Ja, vi går bare helt. Så sagt, så er det jo felger her også, med dekk. Da kjenner du artig delen her, så vi får opp det her. Oi, helvete! Kjøpt på IKEA! Funka! Ja, oi, her var det jo ryddig og fint. Ja. Sett pris på å få seg seriøst om selv bilene og... noen vil jo lyse i bagasjerommet, men det får noe være måte på. Tennis og... koil og... nei! Nei! Da er vi en sånn også. Matte... jeg har i hvert fall lukket del da. Ja, hva er det? Lys. Ja! Du, Glenn, jeg tror vi ikke... vi har slutt roten. Skal vi bare klappe igjen? Ja. Ja. Men nå er det jo originalt. Rust og... avknekt og... skal jeg ikke knute rutene? Skal være så på denne modellen. Original. Fullt av overledning. Ja. Kan jeg også. Da har vi den. Ja. Og her kan man jo tydelig se at jeg slått en spoiler i mange tider. Ja. Det er jo ikke noe vanskelig å se. Ja. Men jeg liker baken på det her. Jeg synes den er fin. Jeg synes fronten er fint, ja. Jeg synes baken er fint. Ja. Det blir jo sånn på denne. Kan du komme bak og se på baken? Du ser det her. Det er også originalt til denne modellen. Ja. Kjempefin bil. Ja. Vi er jo litt sånne biler dealers, altså. Det er fint tilbud, Dan, så kjøper vi lag og så skruer vi det. Så det her henter vi for bare litt over rakpant. Så det er jo, ja. Ja, det er verdt penger. Det er mye bil for penger. Baktrekker dem på, sperrer. Det blir artig. Ja. Vi vil slite litt av hun som står og filmer, hun ler litt, så hvis det blir litt shake og sånn, så vet dere det. Og hun skjønner jo ikke hvorfor. Nei. Fatter, den er jo egentlig jævlig fin, da. Ja. Den er jo det. Ja. Ja. Det er jo... ja. Går du på bensinbil? Ja. Ja. Damper jeg da? Ja. Markeringslys, det er fullt utstyr. Det er billig penge. Skal vi ta og starte den opp, så vi hører? Ja, vi må gjøre det. Ja, ja, ja. Faen, det rekker litt så dårlig. Skal dere få høre grommet fra... ja, det blir... rett startet!
Det her prosjektet her, det jo om vinteren så bruker det å være banekjøring her oppe i området. Så da skal vi melde denne bilen på, og ut på blankisen og leke oss. Så det blir noen filmer på det også, forhåpentligvis. We will be back. Ja, så da takker vi noe for denne gangen. Yes. Ja, ha det bra.